Heisan, og velkommen tilbake til nok en video på YouTube-kanalen min. I dag skal vi se på de 10 spillerne som etter min mening har vært de topp 5 ligaene sine beste denne sesongen. Jeg tar dermed kun for meg spillere i Premier League, La Liga, Serie A, Bundesliga og Ligue 1. Noe som gjør spillere som Bruno Fernandes, Erling Haaland, Hakim Ziyech, Daniel Malen ikke kommer med på denne lista her. I tillegg så kan jeg bare ta én spiller fra hver klubb, noe som betyr at det blir 10 forskjellige klubber representert her. Hvis det høres interessant ut, så er det bare å bli værende og se videoen. Førstemann, eller 10. plass på lista, som en heller vil si, er Jadon Sancho. Unggutten leverte jo en eksepsjonell sesong i fjor med 26 målpoeng, nest flest i Bundesliga bak Robert Lewandowski, og han har også startet denne sesongen veldig, veldig bra. På 7 kamper har han levert 3 mål, og han er i tillegg ligans assistkonge i lag med Torgan Hazard med 5 målgivende pasninger. Dette betyr at han er involvert i mer enn 1 mål per kamp. Og vi må ta med betraktningen alderen til Sancho, noe jeg tror faktisk ganske mange glemmer. Han er bare 19 år gammel, og jeg tror ikke Messi og Ronaldo leverte spesielt mye bedre enn det Sancho gjør nå på samme alder. Det som kjennetegner Jadon Sancho er at han er veldig moden i spillestilen. Han har et bra overblikk, og han er veldig god til å ta de rette valgene. Noe som gjør at han ender opp med mange målgivende pasninger. Det er mange unge spillere som sliter med å ta gode valg, men akkurat der er Sancho utrolig sterk for alderen sin. Så du skal ikke se vekk ifra at Sancho blir Bundesliga sin assistkonge i år også. Sancho, 10. plass. På 9. plass har vi en spiller fra Ligue 1, som åpner sesongen forrykende, til tross for at laget faktisk ligger på 14. plass. Islam Slimani skåret 1 mål på 15 kamper for Fenerbahçe forrige sesong, men han er flyttet til Monaco, og der har han virkelig funnet seg til rette. Slimani er en spiss som er kjent for å være god i lufta, og som et oppspillspunkt som laget kan bruke aktivt. Og denne sesongen har han vunnet 11. mest hodedueller i hele ligaen, så han leverer fortsatt sterkt der, men han har tilegnet seg en ny dimensjon langs bakken. 31-åringen har nemlig flest målgivende pasninger i hele ligaen, med 6 stykk på 7 kamper. Legg til i ligningen at han også har skåret 5 mål, så ser en jo at Slimani har levert helt elleville tall hittil i sesongen. Han har virkelig funnet tonen med spisspartner Wissam Ben Yedder, som har skåret 8 mål hittil i sesongen, og Slimani har flere ganger assistert franskmannen på sine skåringer. Men selv om de to leverer veldig bra, så sliter Monaco voldsomt bakover i banen. De har skåret nest flest mål med 18 stykk i ligaen, men de har også sluppet inn mest med 21, og det er jo det som gjør at de ligger lavt på tabellen. Men det er jo ikke Islam Slimani sin feil at de ligger så lavt på tabellen. For han leverer både mål og assist, og det har virkelig vært en fornøyelse å følge med på spissen i starten av sesongen. 9. plass på Islam Slimani. Barcelona har hatt en litt blandet start på sesongen. Men det er en som var stabilt god, og som etter min mening har vært La Ligas beste midtbanespiller hittil, nemlig Arthur. Brasilianeren får 8. plass på denne lista, mye på grunn av at han har begynt å tilegne målpoeng i spillet sitt. Forrige sesong så har han 0 mål og 1 assist i La Liga, men allerede nå etter 6 kamper har han 2 mål og 3 assist. Det er en veldig, veldig stor øke. Arthur var bra også forrige sesong, og har blitt sammenlignet av mange med Xavi i spillestilen. Han er treffsikker i pasningene med 87,8% denne sesongen, men nå har han altså begynt å tilegne seg målpoeng også. Men så spørs det om han kan fortsette med å bidra med mål og assist. For expected goals har han nemlig på 0,15 mål hittil. Det betyr at han er overprestert veldig mye på målene sine, og han kommer garantert ikke til å fortsette i dette tempoet resten av sesongen. Men han har virkelig imponert hittil, og han kommer til å være en viktig del av La Blaugrana fremover. 8. plass på Arthur. På 7. plass har vi nok en sentral midtbanespiller, men han her er litt mer defensivt anlagt. Det er nemlig Leicester sin Wilfred Ndidi. Jeg kunne gått med mange forskjellige fra The Foxes. Ricardo Pereira synes jeg har vært veldig imponerende hittil, men jeg klarer liksom ikke helt å komme forbi Wilfred Ndidi. Nigerianeren var svært god forrige sesong og leverte 3,8 taklinger og 2,2 avskjæringer per kamp i ligaen, noe som er 3 mest bak Aaron Wan-Bissaka og Idrissa Gueye. Men denne sesongen så har han virkelig tatt det til et nytt nivå. Han er på sine 8 kamper, 4,8 taklinger, mest i ligaen, og også 3,9 avskjæringer, det med mest i ligaen. Det betyr at han er best på, ja, kanskje de 2 mest viktige statistikkene for en defensiv midtbanespiller. Han har i tillegg skåret 2 mål hittil, noe som er like mye som han klarte forrige sesong.
Wilfred Ndidi er virkelig en viktig del av et Leicester-lag som kan utfordre om topp 4 denne sesongen. Og på en sånn liste så føler jeg at jeg må ha med en Inter-spiller. Antonio Conte kom i sommer til klubben, og han har virkelig fått laget til å fyre på alle sylinder. De har vunnet alle kampene utenom et forsmedelig heimetap for Juventus. Jeg kunne valgt for eksempel Stefano Sensi, Lautaro Martinez, Diego Godin eller Milan Skriniar, men valget mitt er falt på Marcelo Brozovic. 26-åringen er selve motoren i Contes intermaskin, og han bidrager på så å si alle fronter. Han ligger ganske djupt på midtbana, men han har likevel 2 mål og 1 assist hittil i sesongen, og han bidrager med 2 skudd, 1,3 nøkkelpasninger og 1,1 dribling per kamp, noe som er ganske gode tall. I passningsspillet er han Inter sin klart viktigste spiller, og han er faktisk den spilleren i Serie A med flest passninger per kamp, med hele 77,5, og han treffer på 90,8% av dem. Det er veldig, veldig sterk tall. Og han sluntrer ikke under defensivt heller, for han har 2,9 taklinger per kamp, og 1,5 avskjæringer også. Så nei, Brozovic han er rett og slett ganske komplett, og en av verdens beste midtbanespillere. Han havner på 6. plass på denne lista. Og på 5. plass har jeg en spiller fra Liverpool, og også her synes jeg det var ganske mange å velge. Trent Alexander-Arnold, Virgil van Dijk, Fabinho, Roberto Firmino spesielt kanskje, har alle imponert hittil i sesongen, men valget mitt er falt på en som kanskje får litt for lite cred, nemlig midtstopper Joel Matip. Virgil van Dijk har blitt hyllet som verdens beste midtstopper, kanskje verdens beste spiller det siste året. Og hvis jeg forstår meg rett, han er fryktelig, fryktelig god, og det er fullt fortjent. Men jeg synes at Joel Matip, midtstoppermakeren hans, har havnet litt i skyggen av hollenderen. Han er en viktig del av det laget som slipper inn minst mål i ligaen med 7 stykk. Og Liverpool har vunnet alle kampene denne sesongen utenom uavgjort resultatet mot Manchester United i helga. Og jeg synes egentlig at Joel Matip har vært minst like god som van Dijk i starten av sesongen. Matip er 1,95 høy og ruvende i lufta, men han er også overraskende god med ballen i beina. Han liker å ta med seg ballen fremover, og så sentre passninger gjennom motstander sin ledd. Og der er han veldig, veldig bra. Kamerunene har gjort plassen ved siden av van Dijk til sin egen med prestasjonene det siste året. 5. plass, Joel Matip. Den som havner på 4. plass for meg er Lazio sin goalgetter, Ciro Immobile. Italieneren gjorde jo først veldig bra i Torino, men så skuffet han både i Dortmund og Sevilla. Etter det gikk han til Lazio, og der har han vært stabilt god, og denne sesongen er intet unntak. Immobile skåret 9 mål og 3 assist hittil på 8 serierunde, og han står jo dermed med 12 målpoeng, noe som er klart best i hele serien. Det som kjennetegner Lazio sin nummer 17 er at han er veldig god i bevegelsesmønsteret. Og han kan score på ganske mange forskjellige vis, og det gjør han veldig vanskelig å forsvare seg mot. 29-åringen har hittil overprestert i forhold til expected goals-tallene sine. Der har han på 5,34, så det blir vanskelig for han å holde denne forma ut sesongen. Men gode avsluttere har en tendens til å overprestere i forhold til expected goals-tallene sine, så jeg kan kanskje forvente at han kommer til å score, ja. 25 pluss mål denne sesongen. Uansett, 4. plass, Ciro Immobile. PSG har de siste 10 årene vært kjent for å ha noen av verdens beste spillere offensivt. Zlatan, Mbappe, Neymar, Cavani, Di Maria og nå også Icardi, men de har alltid slet litt defensivt. Etter min mening gjorde de sommerens beste kjøp da de hentet Idrissa Gueye fra Everton, siden han er akkurat det de trenger i laget, og han er virkelig slått an i den franske hovedstaden. Han har hatt en nedgang på hvor mange taklinger og avskjæringer han gjør hver kamp, men det er fordi han spiller et mye bedre og mer dominerende lag enn han gjorde før. Sett utifra ballene av oss, så har han fortsatt store tall når det gjelder taklinger og avskjæringer. Og vi så i Champions League-oppgjøret mot Real Madrid at PSG virkelig har gjort et røverkjøp. 30-åringen leverte 3 nøkkelpasninger der den ene ble en assist, og i tillegg 4 taklinger og 3 avskjæringer. Han hadde 74 pasninger i løpet av kampen og traff på 93,2% av dem. Rett og slett en banens beste prestasjon. Idrissa Gueye annonserte seg virkelig på den største scenen av de alle i den kampen. Og det at PSG har fått han inn i laget, det tror jeg gjør deg til en av de største utfordrerne til å vinne Champions League denne sesongen. Andreplassen den var ganske vanskelig å avgjøre, for jeg synes det er ganske tett mellom de 2 beste kandidaterne. Men valget mitt har falt på Kevin De Bruyne. Belgieren har vært utrolig god i starten av sesongen, og står med 2 mål og 8 assist på 8 kamper i Premier League. Det er faktisk helt vilt.
Og i de kampene han ikke startet for City, så har han tapt begge, både mot Wolverhampton og Norwich, noe som viser hvor viktig han er for laget. Han er 2,4 skudd og enorme 3,9 nøkkelpasninger per kamp, og han ser rett og slett ut som en sjanseskapende robot når han er på sitt beste. Det som kjennetegner han er at han liker å bruke kanalen på høyre sida. Han og høyrekanten der samarbeider, og enten så går han på løp mellom venstrebacken og midtstopperen, eller så trekker han seg tilbake og kan slå innlegg fra djupt hold. Og der er det faktisk ingen i verden som er bedre. Belgieren var veldig skadeplaget forrige sesong, men han er virkelig slått tilbake for fullt. Og det vil ikke overraske meg om han faktisk slår ny assistrekord i Premier League. Andreplass, Kevin De Bruyne. Og da har dere sikkert gjettet hvem jeg putter øverst. Det er nemlig verdens klart beste spiss for øyeblikket, Robert Lewandowski. Polakken har jo levert jamt og trutt de siste sesongene med målpoeng, men denne sesongen her, på starten, har virkelig eksplodert. Han har skåret i alle kampene sine, utenom den tyske supercupen hittil. Han har 12 mål på 8 kamper i Bundesliga, og han skyter 4,9 ganger per kamp. Og det er ikke bare i Bundesliga han leverer. Vi så også i Champions League-oppgjøret mot Tottenham at 31-åringen, han er pur klasse. Han fintet ut Jan Fartongen med en lekker flikk og skåret også 2 vakre mål. Nei, polakken er rett og slett verdens beste spiller for øyeblikket, etter min mening, og jeg plasserer han med glede på nummer 1. Det er mange spillere som hadde fortjent en plass på denne lista her, men når jeg må korte ned til 10 stykk, så er ikke det alle som kommer med. Jeg har veldig lyst til å høre hva dere mener, så det er bare å komme med deres topp 10-liste i kommentarfeltet nedenfor. Hvis du likte videoen, så setter jeg stor pris på om du gir den en tommel opp. Og hvis du vil se flere sånne videoer, så håper jeg du vil abonnere på kanalen min. Så blir ikke det lenge før neste video kommer ut. Ha det bra!